Hei, jeg Oda. Dette her episode 2 av 4 i vår serie om verdien bak et strikkplagg. Nå vi på Kjørven Garn på Majorstua, hvor vi skal snakke litt om forskjellige garnkvaliteter, hva man skal se etter, og hva man kanskje skal styre litt unna. Dette her garnkvaliteten jeg har brukt på min hjertegenser. Bare ett nesten av det her koster 50 kroner, pluss disse følgetrådene jeg også har brukt. Så garnkostnadene på en genser blir på nesten 800 kroner. Det over dobbelt så mye som det kostet på Fast Fashion-butikken, hvor jeg fant den originale hjertegenseren. Og så kommer arbeidstid. Jeg foretrekker ull fordi at det et naturprodukt som bra for miljøet. Så hvis du vasker en ullgenser, så havner det ikke noe plast i havet som det ville gjort hvis du brukte for eksempel polyester, som et syntetisk materiale. Vi har en veldig lang tradisjon med ull i Norge. Så det en kvalitet som du kan i teorien bruke året rundt, som gjør plaggene mer brukbare, da. Ull har også en mye lengre holdbarhet enn mye syntetiske materialer. Så de fleste har gjerne en ullgenser som de har arvet etter en tante eller onkel eller bestemor eller bestefar, som da har holdt i kanskje 60-70 år, i motsetning til en genser du får på en fast fashion-butikk som holder, hvis du heldig, i 5 år. Nå har vi sett på litt forskjellige garnkvaliteter. I neste episode skal vi snakke litt om tiden som ligger bak et strikkeplagg. Og 1. mai slippes siste episode, og da slippes også oppskriften på hjertegenseren, sånn at du kan strikke din egen hjertegenser i ull med god samvittighet.